Varmekabel på netting med rør til termostatføleren. En måte å feste varmekabelen med kabelklips. Den festes på hver side av varmekabelen og låser kabelen mot nettingen. Beregn avstanden mellom sløyfene, CC-avstand og fest varmekabelen. Husk 10 cm avstand til sluk, og ikke legg varmekabel under klosett. Husk på krympestrømpe, slik at ikke støpet kommer til kabelskoen. Hvis slukristene skal jordes, må det trekkes jordleder som avsluttes ved sluken. Dette kalles for utjevningsforbindelse. Jordlederen kobles etter at gulvet ferdig. Her har det tatt på en jordingsstrømpe på jordlederen.